Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. Hundre saker kan være interessante, ti saker kan være veldig viktige, men kun ett er nødvendig. Lite av de mange ting vi uroer oss for, er egentlig nødvendige. Faktisk er det kun ett som er virkelig nødvendig, nemlig å lytte til Guds ord med et hengivent hjerte og takknemlighet i sinn, og ta imot det som Guds ord har å gi, frelse, fred og frihet. Velkommen til Bibelpuls. Og til Norea-pastor Svein Anton Hansen. Av erfaring så vet de fleste av oss at barn ofte kan være ulike. Mens det ene barnet er stille og innadvendt, så kan søstra være den som gjør mer av seg og mer utadvendte typen. Det ene barnet kan sitte ned og lese og lytte, mens broren er mer praktikeren, handlingens mann. Ja, ikke minst kan vi som er foreldre oppleve at barna kan være introverte, ekstroverte, eller ja, som oftest en blanding kanskje midt imellom. Om det var mennesketypen som var ulik hos disse to søstrene, Martha og Maria, det vet ikke vi, det kan være. Men de var på en måte litt ulike. Eller kanskje var det at det var større dybder i Maria, som gjorde at hun var den stille typen som valgte å sitte ned og lytte til Jesus, mer enn å være den utadvendte handlingens kvinne som stressa rundt for å fikse alt mulig for å tjene Jesus. Ja, kanskje det. I alle fall, det kan virke som om Maria av disse to søstrene hadde skjønt forskjellen på hva som er interessant, hva som er viktig, og hva som virkelig er nødvendig. Vi leser sammen fra Lukas kapittel 10, vers 38-42. Medan de var på vei, kom Jesus til en landsby, og en kvinne som heter Martha tok imot han i heimen sin. Hun hadde en søster som heter Maria, og Maria sette seg ved Herrens føtter og lydde på ordet hans. Men Martha hadde det så travelt med alt hun skulle stelle til. Og hun gikk bort til deg og sa, «Herre, bryr du deg ikke om at søsteren min let meg være tjener alene? Si til henne at hun skal hjelpe meg.» Da svarer Herren, «Martha, Martha, du gjør deg strev og uro med mange ting. Men ett er nødvendig. Maria har valgt den gode delen, og den skal ikke takast ifra henne.» Hvem var disse to søstrene, Martha og Maria? Martha var trolig den eldste, husets vertinne. Det var altså Martha og Maria, så hadde de en bror som hette Lazarus. Martha, hun var kjent for å være en handlingens dame. Utadvendt, aktivistisk personlighetstype. Naboen sa sikkert om hun at hun var ei som tok ansvar. Da broren Lazarus var syk, så var det hun som gikk ut for å møte Jesus og samtale med han. Det var Martha som vitna om Jesus som Guds sønn, og hun bekjente troa på oppstandelsen. Kanskje ville mange av landsbyens naboer si at Martha, det var ei frisk, freidig og frimodig misjonskvinne. Kanskje det.
Maria var den yngre av disse søstrene, og litt kanskje da motsatt personlighetstype, litt mer stille og innadvendt. Kontemplativ kanskje også, et fint uttrykk for det å bruke mer tid på å tenke over ting i livet. Hun ble sittende hjemme da broren Lazarus ble syk og var dødssyk og døde. Det var Martha som gikk ut og møtte Jesus. Det var først da søstra ropte på henne at hun kom ut. Men samtidig, her er ikke et enten eller, for ellers når vi leser i Nytestamentet om Maria, så ser vi også at hun gjør ting og ikke bare sitter i ro. Det var hun som salva Jesu føtter med kostbar nardussalve. Så jammen meg, hun tok også sjanser å gå inn på et mannsmøte og salve Jesus sine føtter. Så det var også tak i Maria. Men likevel, for Martha var nok kjærlighetens språk det å gjøre ting for Jesus, handlinger. Mens for Maria så var det mer det å lytte og tilbe, som ble uttrykk for et kjærlighetens språk til Jesus. I bibelteksten som vi har hørt fra Lukas kapittel 10, så står det at Jesus var på vandring sammen med sine disipler. Og han kom til en landsby, og en kvinne ved navn Martha tok imot ham i sitt hus. Når vi tar imot Jesus i våre hus, da kan veldig mye godt skje. I Det nye testamentet så leser vi om flere enn Martha og Maria som fikk gleden av å ha Jesus på besøk. Vi hører om Zakkeus, tolleren Matteus, Peters svigermor. Ja, de er bare tre av mange som fikk sine liv forvandlet ved at de fikk Jesus på besøk. Ny livsretning fordi Jesus gjestet deres hus. Vi bør alle sammen gi plass til Jesus i våre heimer. Om vi er enslige, om vi er et ektepar, med eller uten barn, uansett. Det at Jesus har plass i våre heimer, tror jeg er veldig viktig. Nå kan ikke vi få en sånn fysisk møte med Jesus, sånn som Martha og Maria fikk, men hvordan kan vi i dag få Jesus på besøk? Han kan komme hver dag. Bibel, bønn, det er to måter. Middagsandakt, når vi leser et ord og ber sammen, så er det liksom som om Jesus kommer og sitter ved siden av sammen med oss når vi spiser middag, og er i vårt hus. Jesus kommer når vi kan ha trossamtaler med ektefelle eller med barn. Men faktisk også, ikke bare faktisk, men også når vi viser gjestfrihet, så er Jesus på besøk i vårt hjem. For gjestfrihet, det åpner opp for et guddommelig nærvær i våre hus. Mange av oss har barn som bor hjemme, og en dag så flytter de naturlig nok ut. Da ønsker vi at de skal huske huset hjemme, oppveksthjemmet, som et sted hvor de lærte å bli kjent med Jesus. Et hjem som også var åpent for andre mennesker. Et hjem med rom for Bibel og bønn. Det vil gjerne Jesus gjeste så ofte som mulig. Ja, han har lyst til å bo i slike hjem. Det står videre om Maria i denne teksten at hun satte seg ved Jesus sine føtter for å lytte til hans ord. Det å sette seg ved andre sine føtter, det er vel kanskje ikke noe vi gjør så mye av i dag, men den gangen så var det et sterkt uttrykk for at man underordner seg i respekt for den man lytter til. Og det velger altså Maria å gjøre, og vise at hun underordner seg Jesus og vil høre hva han har å si henne. Jeg velger å sette meg ned for å høre og lære av en som vet mer enn meg, i alle fall om det som har med Gud å gjøre. Maria, hun elsker å sitte ved Jesus sine føtter. Og vi leser i alle fall om tre ganger i Det nye testamentet hun satt ved Jesus sine føtter.
denne gangen her for å lytte til Jesu undervisning i andakt. Hun satt også ved Jesus sine føtter i sorg når broren var død. Men vi leser også at hun setter ved Jesus sine føtter i tilbedelse når hun salver hans føtter og vil vise han ære. I andakt, i sorg, i tilbedelse, i alle livets situasjoner, så kan vi sette oss ned ved Jesus sine føtter. Jeg tror mange av oss kan kjenne oss igjen og legge vårt hjerte i en sang som er skrevet av en som heter Mathias Orheim. Det er lenge siden. Og den sangen starter sånn. Ved Jesu føtter, ei stille stund, når orda kjem fra hans egen munn, når jeg med Jesus alene er, da er det hugna å leve her. Når jeg får sitte med Jesus sine føtter alene, ta imot av Guds ord, lytte til han, da er det ei god stund her på jord. Da er det hugna å leve her. Maria tok dette avgjørende valget å sette seg ved Jesus sine føtter i alle livets situasjoner. Hun forsto viktigheten av å prioritere. Prioritere, det kan vi egentlig si, det å forsake i riktig rekkefølge og sette det viktigste først. Først høre, så gjøre. Først få, så gi. Det hadde Maria skjønt. Følgende setning kunne godt vært motto for Maria. 100 saker kan være interessante. 10 saker kan være veldig viktige. Men kun ett er nødvendig. Hun forsto forskjellen på hva som er interessant, hva som er viktig, og hva som er virkelig er nødvendig. Og skal vi også få del i de åndelige godene som Jesus har å gi, så er det avgjørende at vi først lytter og får, før vi tjener og gir. Men Martha, hun var travelt opptatt med alt som skulle stelles i stand, sto det i bibelteksten. Hun gikk bort til dem og sa, «Herre, bryr du deg ikke om at min søster har latt meg alene bli og tjene deg? Si da til henne at hun også skal hjelpe meg.» Men Herren svarte og sa til henne, «Martha, Martha, du gjør deg strev og uro med mange ting.» Martha, Martha. Jesus sier navnet hennes 2 ganger. Det er nesten som han må gripe fatt i og nesten rope til henne for å få hennes oppmerksomhet. Og få henne til å forstå hva som virkelig gjelder. Det kan ta tid å fange oppmerksomheten til et menneske. Slik også fra Gud overfor oss. Vi er ikke alltid innstilt på Guds kanal. Hverdagens utfordringer tar så lett oppmerksomheten bort fra han som fortjener førsteplassen i livet mitt. Bekymringer. Fordi hverdagslige ting fortrenger det som virkelig betyr noe i evighetsperspektiv. Det står i Bibelen at vi skal ikke bekymre oss. Men jeg tror det finnes en bekymring som Gud ikke ønsker å ta fra oss. Og det er hva vi kaller den evige bekymring. Den evige bekymring om jeg blir frelst. Om andre blir frelst, det bør virkelig oppta oss på en positiv måte, bekymre oss for egen frelse og andres frelse. Storesøster Martha var opptatt med de mange ting, de mange hverdagsbekymringene. Og følgende påminnelse fra Jesus til Martha har for ettertida blitt stående som et viktig memento til alle kristne. Men ett er nødvendig. Maria, hun valgte den gode del som ikke skal bli tatt fra henne. Hun tok et bevisst valg og lyttet til Jesus. Lite av de mange ting vi uroer oss for er egentlig nødvendige. Faktisk er det kun ett som virkelig er nødvendig, sier Jesus, nemlig til å lytte til Guds ord med et hengivent og et takknemlig hjerte. Samt å ta imot det Guds ord vil gi oss, frihet, tilgivelse, frelse og et nytt liv. Hva er virkelig nødvendig? Hør Guds ord, søke Guds rike først av alt, som Jesus selv sier det, samt å vinne Guds rike og evigheten. Koste hva det koste vil.
Det er ikke bare interessant og viktig. Nei, det er nødvendig. Bibelteksten vi har hørt fra Lukas kapittel 10 sier oss altså at Maria, hun valgte den gode del. Det ene nødvendige. Og denne gode del, den må vi velge. Jeg trenger hver dag å ta valg i livet mellom de mange tingene, men også når det gjelder Jesus, så må jeg ta et valg. Også er det viktigst for meg å tjene Jesus, eller å bli betjent av han. Er det viktigst for meg å gi mitt liv for han, eller at han har gitt mitt liv for meg? Ja, dette er retoriske spørsmål som vi vet svaret på. Det viktigste, det er å ta imot det han gir til oss, mer enn hva vi skal gi til han. Hver kristen må ta valget og fokusere på Jesu død oppstandelse. Hva Jesus har gjort for oss, fremfor hva vi skal gjøre for han. Selv om også det er viktig. Og når jeg velger Guds ord, og bruker tid på Guds ord, ja vel, så må jeg kanskje gi avkall på noe. Et spennende TV-program som jeg gjerne skulle ha sett. Nei, kanskje skal jeg heller bruke de minutterne på å lese Guds ord. En hyttetur, kanskje et familiebesøk, en times ekstra søvn, eller kanskje et kvarter ekstra, kanskje det holder med det. Ja, noe må vi velge bort og gi avkall på, for å være bevisst hva vi skal velge å fokusere. Maria valgte den gode del. Hun satt seg ved Jesus sine føtter. Og vi kan også unne oss å få sette oss ved Jesus sine føtter, selv om vi ikke kan gjøre det på samme fysiske måte som Maria da gjorde det. Men i Bibelen, i bønn, i stillhet, i forkynnelse, der er det noen hvileplasser hvor vi kan få sette oss ned og ta imot det Jesus vil gi oss. Så, ta deg tid til å høre om korset. Ta deg tid til å beundre korset. Ta deg tid til å reflektere over hva korset kostet Jesus. Og ta deg tid til å takke for korset. Når alt kommer til alt i et evighetsperspektiv, hva kan du ikke klare deg uten? Nemlig Guds nåde gitt på Golgatas kors. 100 saker kan være interessante. 10 saker kan være viktige, men kun ett er nødvendig. Vi takker deg, Jesus, for det gode forbildet vi har i Maria, som satte seg ned ved dine føtter for å lytte og ta imot, fordi hun var bevisst å prioritere deg først, Jesus, og ta imot fra deg. Vi takker deg også for Martha, som var opptatt med å tjene deg, og vi takker deg for alle som bruker tid og krefter på å tjene i Guds rike. Men velsign oss, Jesus, til å være bevisst og velge å lytte til deg først, og så skal vi få være med å tjene. Amen. Nå skal du få lytte til en sang av Morten Samuelsen som heter «Ei stund med Jesus». En greie morgen, en vanlig dag, og satt på kaffe, jeg gjør meg klar, og skrudd på TV, og ser litt der. Dagens nyheter blir servert. Jeg finner fram boka med innhold i. Tar te og leser og føler meg fri. Det står at Jesus tar hånd om meg. Og handler så fint om den himmelske heimveg. En stund med Jesus er alt jeg trenger. Der finnes det ikke adgangspenger. Og når jeg får komme akkurat som jeg er, så har Gud lov. Denne morgen
den normale dagen. Ser meg i speilet og får meg kanskje et slag. For den du møter på badet der er en person som du ofte ser. Det er lett å tenke så vondt om seg selv, og får ofte lyst til å slippe ut et brøl. Men tenk at du ble skapt så unik, og ingen andre er deg lik. En stund med Jesus er alt jeg trenger. Der finnes det hvert, både stort og smått. Og når jeg legger meg litt ut på kvelden, så kan jeg få tenke på at Gud betalte den store gjelden. En stund med Jesus er alt jeg trenger. Der finnes det ikke Det var Norea-ambassadøren Morten Samuelsen som sang her «En stund med Jesus» fra albumet hans «Med hele sjela». Du får kjøpt det i vår nettbutikk på norea.no, og dette opptaket det var fra Fangkassa Bibelcamp. Den kristne tro har i mange hundre år hatt trange kår i Sentral-Asia. Området var i lang tid stengt for tradisjonell misjon. Lokale kristne ledere Norea har snakket med forteller at for 30 år siden så var det få, noen mener færre enn 100 evangeliske kristne, blant de lokale etniske gruppene i Sentral-Asia. Kristne radiosendinger har vært avgjørende for at det i dag er anslagsvis 25 000 kristne. Og en av programlederne heter Anna. Mitt navn er Anna, og jeg leser inn radioprogrammet Håpets kvinner. Et par ganger i året reiser jeg over grensen til et naboland og leser inn programmene for et halvt år om gangen. Det er ikke trygt for meg å gjøre dette i hjemlandet mitt. Etter første turen satt jeg i bilen hjem full av spørsmål. Er dette noe vits? Er det noen som kommer til å høre på programmet? Er det verdt å ta turen over grensen? Neste gang jeg kom tilbake, fikk jeg høre at en ung jente hadde ringt inn og takket for radioprogrammet. Hun hadde tenkt å ta livet sitt, men da hun hørte meg på radio, ombestemte hun seg. Da forstod jeg grunnen til det jeg gjør. Programmene hjelper mennesker. Programmene er en venn for den som ikke kommer seg ut. Det er mange av dem. Særlig på landsbygda. Men radioprogrammene gjør en forskjell. Og dette får jeg være med på. Jeg får være stemmen som når dem med et ord om oppmuntring, kunnskap og håp på radio. All støtten til radioprogrammene Anna produserer er basert på frivillige gaver. Les mer om prosjektet og hvordan du kan engasjere deg på nettsida vår norea.no. Til slutt, ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn over deg
og gi deg fred. Amen.